spille en låt. Spille en låt som vi har covret. Den heter i hvert fall... Ja, nå kan dere velge. Men i hvert fall, tusen takk for at dere tok oss imot i kveld. Det er fantastisk. Mandal, altså. Damer som også var hele pakket. Den er det, ja, noen har hatt det. Don't.